I dette tipset skal du få se hvor enkelt du kan planlegge en e-post i nye Outlook. Ja, du kan magisk velge tidspunkt og dato for når e-posten skal sendes ut. Så ikke gå glipp av denne, følg med! Hei og velkommen til et nytt fredagstips. I dette tipset skal du få se hvordan du kan lage en e-post som du ikke ønsker skal sendes ut med en gang, men på et annet tidspunkt eller en dag som du bestemmer. Kanskje du jobber litt sent og ikke vil plage og forstyrre kollegaene dine med jobbmail på kvelden. Ja, da kan du planlegge e-posten slik at den kan sendes ut på morgenen i stedet for. Eller kanskje du utsetter å sende e-posten til sjefen har kommet tilbake fra ferien sin. Ja, mulighetene er mange, og du har sikkert en god grunn til å ikke sende e-posten med en gang. Som alltid er det lett å få til selv, bare se her. Du kan begynne med å starte opp Outlook slik som dette. Dersom du synes at Outlook ser litt rar ut i forhold til den du har, er det fordi jeg er den nye versjonen av Outlook. Ønsker du å prøve den ut du også, er det bare å huke av for denne innstillingen, nye Outlook. Da kan du prøve ut nye versjon av Outlook og kjapt gå tilbake igjen dersom du angrer deg. Men før vi setter i gang med å planlegge e-post, så ta deg gjerne noen sekunder til å abonnere på YouTube-kanalen vår. Her får du ferske nyheter og tips hver eneste uke. Så la oss starte med å lage en ny e-post i Outlook. Legg inn mottaker, ja, her legger jeg med meg selv slik at vi kan teste planleggingen med en gang. Legg inn et emne og litt tekst, så er du klar. Nå gjenstår det bare å planlegge e-posten din og sende den ut på et passende tidspunkt. Klikk her på den lille pilen ved siden av send-knappen. Ja, akkurat den, ja. Nå klikker du på, ja, du gjettet riktig, planlegg sending. Nå gjenstår det bare å velge tidspunkt og dag du vil sende ut e-posten. Som du ser kommer Outlook med noen forslag til passende tidspunkt. I morgen på morgenen, eller kanskje søndag morgen. Ja, ingen av disse planene passer. Vi vil jo teste nå, og ikke vente en hel dag med å se resultatet. Klikk her på egendefinert tid for å selv å velge når du vil sende ut e-posten din. Velg dato du vil sende ut e-posten, så velger du tidspunktet her til høyre. Når du er fornøyd, klikker du på send. Nå er det bare å vente i spenning til e-posten dukker opp i innboksen din. Og der er den! Legg merke til klokkeslettet når e-posten ble mottatt. Smart, ikke sant? Det var alt vi hadde for i dag. Takk for at du så på. Likte du tipset og vil se flere tips fra oss, abonner gjerne på YouTube-kanalen vår. Eller følg bloggen vår, vi kommer med ferske nyheter og tips hver eneste uke. Vi ses i en annen video.